Jeg får nu å vise der hvordan du leter en skriftlige oppgave inn i Wiseflow. Av forsøgene så ikke røntene eller gongtene som tar eita i Wiseflow som i virknar. Under breita verskattene gongtene så ikke at det åpent for lottøkker som merker at det mulig å lade inn. Jeg trusste av gongtene og kom inn. Her så ikke når gongten begynner og når hun endar. Nialige til vinstre eisen en teljere som viser hvordan jeg tog etter. Da jeg skal lade inn skal jeg først sende mine skriftlige oppgave opp. Hetta kan jeg gjøre i tegnen til vinstre. Her kan jeg best sende ena file opp, og det skal være en PDF-file. Her vi imest eikatilfær som jeg ikke sender opp, kan jeg gjøre det i tegnen nere under. Og i hese skriftlige oppgavene vil kraft at det votte at jeg selv har gjort oppgavene. Jeg trusste jo utfyllt kapo, og så gjerne kommer vottene fram. Minnes til at lese vottene har en flobeine vært sett. Ta i teg gjørst, klart at lade inn. Hetta gjør jeg ved å truste av grøna lade innknøtten til høyre. Innledningen nå framt. Men om tøyen ikke ferden, kan jeg tagge innledningene atter. Jeg truste av tagg innledning atter, leser avværingene, setter flobein og truste av halt fram. Om nøyot kan jeg stryka innlatten og filene og sende en nødja utgave opp. Og så leder jeg innatter av nødja. Ta innledningen framt kan jeg be om en kvittan om jeg ikke til. Hon vil sendt til min teltepost bostad.